Vi sitter her nå med tre karene og døkkene som nå kjenner historien bra. Men det som alle legger merke til, det er selve merket til Hedalen. Med det landskapet og fargen, den godt høynene, så det skiller seg ut i forhold til andre idrettslags merke. Så Einar, det er du som kan best om det merket, og så det kom til, og hvorfor det ble så som det ble. Ja, for å starte med begynnelsen til Hedalen idrettslag, så var det Nordre Hedalen skilag som var en selvstendig gruppe helt i Nordbygda i Hedalen. Og det var i grunn forløpen til Hedalen idrettslag. Og så fra 21 så fikk vi fotballgruppe og friidrett. Og formålsparagrafen der, de skulle arbeide for fremming av fotballspenning og friidrett. Spenning, ja. Det var ordlyden på den. Og så gikk tida i 30-årene, fikk med sykkel i gruppa. Og så i 37 så var det enighet om å samle alle gruppen under ett styre, et såkalt hovedstyre. Det var i 1937, og Ambrose Hegna ble første formann i hovedstyret. Og så en ting de jobbet for da, det var at klubben måtte få sitt eget merke. Og den som tegnet det merket, det var Anon Haugan. Jeg skal prøve å definere merket. Da heter det så. Laget sitt merke er en laurbærkrans i gull på blå botten. Tvers over merket er et rødt band med lagets navn på. Over bandet inntegnet et fjellmotiv fra Lifjell, som det syner seg fra idrettsplassen. Det er så ordrett, så benevnelsen heter. Men var det vedtak om hvordan det skulle være? Ja, det var vedtak, og det var strid i starten om hvordan det skulle se ut. Men så kom fotballgruppa, godtok merke og utkastet, ja, det første utkastet. Der var fotballen med, men så var det skigruppa, den protesterer på det. Så ballen måtte sparkes vekk. Den kom vekk ifra merket. Spennes vekk? Den måtte sparkes vekk, heter det i protokollen. Og derfor ble merket så som det ble. Og det er Anon Haugan, den yngre, som har tegnet utkastet. Og han sto nordlig enen. Vestre hjørne på idrettsplassen og tegna merket. Og det kan man være stolt av, det merket. Det er dumt at jeg ikke har det med meg. Jeg prøver som regel å ha det på meg, men ikke i dag. Så vi er stolt av det merket. Men det gjenger nå å få inn, det vet du, at slik at det merker ikke ordentlig. 10 år og stunder skal vi huske på det. Og det var det som er jo, og vi er veldig stolt av det merket i Hedal. Det er flott. Og så har vi egen fane, det må vi heller ikke glemme om. Det var kvinnegruppa i sin tid som tok initiativet til å få en egen fane. Og det ble vel, så vidt jeg husker, klart til NM. Var det din? Ja, det kan vi komme tilbake til. Men vi har en veldig flott fane, ja. Men når blir den, ja, blir bruket 17. mai? 17. mai, ja. Eneste gangen en fana er bruket. Ja. Jeg vet de har hatt henne med seg på Norway Cup, men det ble bare en gang. For da ble jo ikke godt behandlet. Så det er nekta da. Så det er kun til 17. mai vi har en fana. Ja. Så den burde vært tatt med, så vi fikk et bilde av den. Da. Men det, det er ikke godt å få med hele ting da. Nei.
Och han ska, han klipper och liknande. Men det är 10 stunder på grändhuset. Där du kan filma fana och, ja. Och märke. Och märke är nå då för hela idrottslaget. Men nu är det inte bara liksom fotboll och hopp. Och men den andra stora då, det är självklart långrenn. Ja. För det är nog vintersporten då. Och det som då huxar detta här Hosse Bynge, det du var inne på detta med detta skilaget i Nordbygda. Ja. Och då var det inte bara hopp, det var långrenn då med en gång. Det var långrenn och det blev arrangerat långrenn i Hedal. Och inte det helt första långrennet som jag läste om, var det 25 deltagare då. Men det hände ju att de måtte avlyste langrenna, för det mötte djup folk som var intresserade av att gå langrenna och konkurrera där. Då. Så det var väl först efter krigen. Det blir ett fart på det med Kjævingløypa, som du huskar sikkert ja, allesammen. Och den blev arrangerad i nog så många år den. Ja, ja. Men så var det det med Sjomangel och lite av hvert, då. Så det dabba. Men det var en väldigt populär löype det och arrangemang. Ja. Hele... Men vad det som kom fyr i då det var det telemarksmästerskap eller kretsmästerskap som det är det första jag huxar. Och det bilde som stod framme för mig, det var Habben Hagen som var tennisgud hemma. Ja. Och han vann det rennet, det var 30 km. Ja. Och han hade, du vet, det var något livet. Idag så vill man säga att det var rare drakter, för det var liksom lite vitt. Ja. Romslägg ja. Så var det kjeledress närmast och det var beige grå ja. som då kärasten hade sydd Signe ja. Rudnik hade sydd den där. Ja. Men han vant och det är inte så många heddörlar som har vunnit i langrenn fyr i dag. Jag vet inte om Langedokken vant langrenn eller något, men i alla fall ta det jag huxar så var det Habben Hagen då. Ja. Vilket år var det här? Ja, det var like till krigen. Det var like till krigen. Jag huskar inte akkurat årstalet, men det kunde vara kanske så vitt ut i 50. Ja. Men det var en våldsam hård löype. Ja, väldigt hård. Ja. Huxar det hos och gick? Ja, nej, hon gick från vidare. Och så gick hon över till Vesia, över vid Hustvedt, ner över Hedderlat och kom upp vid kyrka, eller var det vid menighetshuset, akkurat på det jordet där, över vägen, och upp i Lia igen, och nordover till Vidar. Det var den löypa. Och Habben Hagen, huskar jag, han var med och stack ut den löypa där och med Jekko med en i mitten och så två en på varje sida som hade ett stavtak. Mm. Och men Noah Hall, jag huskar jag med extover en vid kyrka där och så på där de gick då. Och där kom det en som heter Per Skau, tror jag inte. Han var god och skuvar och god att gå. Och han då kom liksom hade gått. Det var väl 30 km, han skulle gå två gånger det där färde det där på där. Då kom där över vägen där och så såg han upp på jorden med ryggen där han skulle upp där och då. Så. Han krogna fart av att det var det huttet hur skulle nå till det där uppover där igen nu då. Så det var nog en väldigt krävande slöjpa alltså. Ja. Ja, så var det inte preparera löyper som var... idag, vet du, som det säger att det var att gå huvudlöypa och så gå vid sidan så ja. Du hade till stavtak. Och så var det mycket svingar och slik så... Blöjus, vet du, ja, blöjus. Ja. Till exempel Kjævingløpet, det var löparen stort sett och selvfølgelig KL-serien som gikk ut den. Anders Håberg, han vant eller det löpet.
Han vant til det, den. Han sleit seg ut på å gjøre løype, vet du. Ja, ja, ja. Men han vant Gaustad-løpet 5 ganger. Han er Gaustad-kongen, vet du. Ingen som har vunnet Gaustad-løpet så mange mennesker som Andres. Men da slapp han å gjøre løypa. Da slapp han å gjøre, han bare gå der. Andres var jo en meget habil og god skiløper. På rutt for sin tid, vil jeg si. Og så fikk vi Jøsendal da. Torgeir Jøsendal, han var et veldig godt evne da. Ja. Som la bare opp helt for tidlig. Terje junior gikk jo på skiregården. Ja, han gledde seg godt. Terje deltok i NM og forskjellig. Og i på yngre klasse, Torge Bakken var god, jeg vet det. Var ikke det? Ja, kanskje. Jeg husker jeg var med Terje til venstre i NM der. Og så Oddvar Brå og han Formo første gang. Jeg har nok heller sett noe kunne gi så fort på ski som de to juniorene. Det var litt av en opplevelse å se på de to. Ja. Jeg husker ikke hvor vant av dem. Neida, men Kjøymeløpet, det ble arrangeret i mange år. Men så ble det etter hvert mindre interesse for langere. Og så kom jo i 86 var det vel at Grønkjær kom inn i bildet da, og de første som oppdaget det, muligheten der borte fra anlegg, et anlegg der. Og så må jeg jo ikke glemme lysløypa fra Vidar da. Ja, den var populær. Den var veldig populær, og den hadde vi i mange år. Ja, og den var viktig. Den var veldig viktig. Men det var problemet med føre mange vendunere da. Lite sjo, men du verden, den gjorde det nyttigfeste. Det er noe der ble arrangeret mange skirenn. Og tidligere fyr i den kom, så arrangeret han med langrenn fra badstug. Da gikk det flere renn utifra der, da. Så, Men jeg husker et langrenn, og den som da hadde voldsom fart. Det var Kjetil Mordalen. Ja. Han var på et renn. Ja. Det er liksom, det er hukset med noe voldsomme klyv. Ja, ja. Kombinert løper. Han, ja. Vet du, han hoppet i Tveitanbakken, og så... Han gjorde det. Og så gikk en langrenne. Han var jo såpass god at han ble nummer 4 i et verdensmesterskap. Ja, han var med i Olympiaden, han vet du. Ja. Han var blant toppen i landet, han. Ja. Ja. Og så betalte han bare gå opp det... Upp i granser til Mistbøen, vet du. Ja. Han var jo veldig god. Ja. Absolutt, han var ikke god folge på myren langs Kjøymingen, han rømstak han. Og han vant noen flere venner. Men det, jeg må ikke glemme det, det som virkelig gjorde masse langrenne, det var skikarusellen. Det var Torleif, ja. Lysdal som satte i gang det greiene der. Ja. Mm. Og det var skikarusell begynte å bli på Vidar hver ivige vikue og i lysløypa da. Og der rekrutterer langrenn veldig mange, vet du. Og som den dag i dag er en av de store rekrutterings på langrenn siden. Ja. Så den har holdt seg, det der skikarusellen. Men det begynner på Vidar, på Hedderlens del, da. Ja. Og der var Torleif Lysdal var primus motor. Han var jo veldig ivrig og dyktig i Torge. Her er Lysdal, ja. Veldig flink av det. Jeg husker et løp vi hadde på Vidar, da var det 432 løper av meg. Ja. Det var et litt større renn, da. Men det er voldsomt mange, for et lite lag å arrangere og så. Det var voldsomt. Det med skrapet sjo, vet du, med ski, med sånne sørlandskuffer, ja. Vet du. Nei, det var fekte det rennet, det husker jeg, det var på hekk da, vet du. Men det var så lite sjo på hele Østlandet at de kom ifra, ja, helt ifra Oslo og rundt der og hele stedet, så kom de hit og gå det der rennet. Men du vet, det var jo bare så gikk på grastysten da, vet du, men den gangen var det så svært bare å ha et skikkelig skirenn. At da var altså 400 noen, jeg husker det. Det var voldsomt. Ja, førstående som vi hadde... Renn, vi hadde jo ikke hus da. Nei.
Ja, det er en kontor på kjøkkenet hjemme, og ungen skiftet i stuen. Ja. Ja, men det er bra. Det var tiden, det. Ja. Og så jeg hadde jo, vi hadde jo bryteren for lysleipa i hjørnet på tomta mi. Ja. Så jeg hadde ansvar for å slå på og av. Ja. Og folk husker folk. Noe så kom det tidlig, mens det var lys da, og satt i bilen og ventet, og så kom de ut på spuren da lyset kom på. I stedet for at du bare kunne starte, vet du. Lysmester. Ja. Nei, så det, for si tid, så var både tiltaket og løypa fantastisk å få til. Men det jeg husker, det var at det var et problem, det var særlig løkja, med tølom vår. Ja. For det ble tølo under dette løypa. Så slik sett så er det klart at det hadde begrenset levetid. Ja. Og så når Grønkjær da kom, som var sjosikkert og flere lag ble med. Men det er viktig å understreke den velvilje vi ble møtt av grunneggeren når det gjaldt lysløpet. Det var ikke noe problem med det der. Men det du sier der med tølhånd og problemer for våren, det var der. Men så kom Grønkjær da, og da slapp det problemet, og det har jo akkurat levd ut det. Sitt rykte har jeg nærmest sagt, da, for det er jo et veldig anerkjent anlegg i dag. Da. Og store planer har de fortsatt utbygging. Så det er veldig mye å si for langrennssporten i distriktet og i Telemark. Da. Og så er det som er jo, man nesten ser var imponerende, det er dette her for funksjonshemma som er kommet inn i bildet der og for fullt. Og at Grønkjær blir liksom kjent nå i hele landet. Ja. For det, du må nærmest til ridderrennet for å få noe som klinger like godt i dem kretsen. Så gir Grønkjær. Og det synes jeg at vi som hedhøler bør rimelig stolt av, ja, og har greid å finne til. Grønkjær helsesportsenter, ja. Det er absolutt, de gjør en god jobb der. Jeg har jo hatt gleden av å få vært med på en del av dem enda. Her har du vært tidtager, du? Ja, siden starten faktisk, ja. Så var du med på det, så det. Og om ikke akkurat det med tida betyr så mye der, men jeg har fått vært med på det, og det gir en som ser på, og godt at de som er litt funksjonshemmet kan delta i edelkapsteri, som det heter da, som idretten er berømt for. Men vi kan ikke unngå å komme innom NM i 75 da, 15 og 30 kilometer, som vi startet og innkomst på flyplassen. Det var stort i Hedal det. Og den sjomangel og den interesse som var der, for å få i stand leipen, vet du, det var stor sjomangel, og det måtte frakte en god del sjora. Jeg husker Nygaard sa det på, for han hadde sendinger om søndagskvelden på sportsnyhetene i Finotiden, vet du. Og så han sa, NM-leipen lyser som sølvtråder i månedskinnene bygda. Nei, det var stort det. Å, kjære vene. Og det var bra å vant på 15 kilometer. Jo. Men det var så lite sjo, og det regnede. Og for dere som da var i ledelsen av det, jeg var bare da boende liksom om dagen og gjort det til om natta med å måke sjo med traktor. Jeg hadde fin ny traktor, så var liksom med hytte og slik noe på den tida. Så kunne jeg gjøre noe da, og det var særlig på gården der det lå i skuggen. Men når det regnede og slik, og løypa var da så smal, for det var så lite sjo, og jeg var liksom under løpet, så var jeg da utkommanderet i heimevernet, og hadde post på Kasin. Og det sånne her karen der, det var en forferdelig fart, vet du. Og de nådde at dem som hadde startet fyr i, og når de skulle forbi å
og nedover, i den svingen nedover mot Uppigalsen, det var slik at det grøs i kongen. Ja. Det måtte være utrolig god på ski. Håkon Brusveen var jo å inspisere Leipyn. Mm-hmm. Og han sier at dem som skal vinne her, den har vi hørt om før, sa han. Og de målene var ikke vanskelig å tippe at de mente med det, da. Det var drivende løper her, og så var vant med å vinne og toppe en som ville greve seg, og det slo til, vet du. Ja, de best trente? Det var det beste de brorene. Oddvar Brå, for eksempel, var en topp en da, i landet han. Men så var det, og så var det den der stafetten, vet du, du måtte bygge stafettgrønne, ja. Over Hedda. Bro over vegen. Ja. Og militæret gjorde det. Det var ingeniørvåpene som tok den jobben, og det ble flott bro det. Men så var det stafetten da, vet du. Og da startet med Bolle Skjeldrykjønna, Bolle der. Ja. Som hadde et støkke fram til brua da, for den ble smal, vet du. Forholdsvis. Men så, det skulle helst vært en bakke eller noe som hadde skilt dem litt, vet du. Men der var det rett fram, flatt. Så alle sammen staka og kom likt og skulle gjennom den broa. Og du skulle se. Det var som et treft. Det var som et treft. Herregud for et leven. Med staver og banning og hit og dit og over den broa og der. Den lå i tull, vet du, og etter hvert da, så rødde det seg jo til, det var noe nødt til det, det måtte jo det, vet du. Men det var fæl. Det var egentlig en tabbe. Jeg sto dem der, og jeg var liksom, ja. Uff, det var ikke helt, jeg så den gjengen som kom der. Men hvor gikk løypa da? Nei, jeg gikk over, og så opp Semfjordet. Men og, fra flyplassen. Hvor var starten da? Flyplassen, også, flyplassen, ja. Over veien. Mm. Og ved skolen der da, fremhalskolen, og opp i Senskjole, og så videre bolover, helt opp til Brekke. Engre over Brekke, ja. Og så snudde hun, og kom tilbake. Og ned ved Tofsrud, og ned der, og forbi og bolover. Og til flyplassen igjen, og Senskjole ned. Og der var det du gikk, så det gnistret. Det var voldsomt fart med det. Så, men det var en fæl greie, den der stafetten. Jeg husker det at det med grua, når vi så det der fæle folie som kom stakene. Det var trengsel. Helt likt, vet du. Hvordan skal det her gå? Og det gikk jo akkurat så galt som vi tenkte. Ja. Med det der forferdelige... Er det proppen som ble der? Men, det var ingen som klaga noe særlig heller, vet du. Men... Det var et vellykka ende, vet du, og hele bygda tro til, vet du. Ja, det var voldsomt fint. Det var veldig samhold. Ja, Støggren var med. Ja, i mange forbindelser, ja, vet du, ja. Og kjære venner. Yes. Men når det er inne på... Jonsrud var jo sjefen. Ja, ja, ja. Ja, han var tidligere sjef, han. Jonsrud? Ja, han var ikke sjef for det der, bare de stedet, vet du. Ja, så ja, men han var vel, jeg vil bare si at det... Ja, han var med, han var tidtager. Og... Nei, tidtager, jeg var med i tidtagergjengen, jeg kan ikke huske Jonsrud var der. Var ikke Øverland da? Ja. Øverland var vel sjef for tidtageringen, men jeg var en av dem som tok tida, som jeg har gjort i... Men nå er det inne på tabbur. Så det var da det der med stafetten, og det var eneste tabben du kunne se og anneide, at det var en voldsom, vanskelig løype, at du måtte være god på greier å stå på beina. Men så selve NM-middagen på Bolkesjø, eller liksom det flotte hotellet Bolkesjø, ja, ja. Med disse skiløperen, ja. Og der var det da logo til, det skulle være en flott middag, det var bare taler og greier og ting. Og så det som vi fikk greie på da, som ikke var der, det var at det kom liksom telefon til noen, og det spredde seg da. Altså, det er ikke nok mat. Nei, det er ikke nok mat, det er ikke nok poteter en gang. Mm. Liksom, og de hadde ikke beregnet at sånn her skiløperen åt godt.
Så de siste, jeg vet ikke, Gokke, du var der og åt. Ja, jeg var der jeg også. Ja. Det ble jo kornbiff til slutt. Så det måtte tyte. Men jeg husker bare trafikkjournalisten, vet du, fra sånn kjent avgiftstyn, vet du. Det var bare en linje ut. Så det var krangel om telefonen. Ja, bare en linje fra Bolkesjø, det husker jeg, men fikk mye kjeft for. Det var så, og det var ikke mobiltelefoner da, vet du. Og så en linje da, så alle skulle melde resultater og saker og ting. Det ble et fryktelig kritikk, husker jeg det. Og det var jo så. Ja, men det er teknisk, men det der med å ikke vøte at folk som hadde gingi, sprenggingi, er sultne. Ja. Og et mykje. Og det burde han tenkt seg om, i alle fall der oppe på Bolkesjø. Et som hotell ville, som Bolkesjø, ja, som var så proffe, liksom. Proff og dyktige folk og så. Nei, det var, ja, men det var nok ikke det. Begredelig det der. Men ja. Langrenn Grønkjær, det var en prosess ifra halvveks ifra utsida. Og ifra, jeg var med i banken noe, og da var det å gi noe hjelp til, for det ble arrangeret NM for juniore. 94 junior, ja. Ja, på Grønkjær. Ja, var det på Grønkjær. Og da ble Grønkjær sett på kartet. Ja. Mm. Og så det andre som liksom, du har lagt merke til, så da er det større område som nå er med og føler eller kjenner litt ansvar for Grønkjær. Det er ikke bare Heddal. Nei. Og det er jo svært her i området. Det er både snygg og kjapp og skarp i linje med det, vet du. Ja. Og klubben da. Og særlig. Nei, det er selvfølgelig veldig bra for å... Mm. Da blir ikke det mås. Det blir jo litt hjelp å få da, folk som bruker anlegget. Så det er veldig bra. Nå skal han ikke legge seg bort i å prate om politikk og slik, men nå er det da snakk om, det er jo gjort vedtak om hytteutbygging i området der. Mm. Og håper nå det at Grønkjære idrettslaget er tenker flere år framover, slik at ikke det blir liksom at den stenger seg for videre utvikling av det senteret. For hvis vi ser framover, så blir det lite sjo om veteren, og da er det her det er sjo. Ja, det er der oppå. Og da skal liksom behelle her i dette området i Øst-Telemark i alle fall, slikt et anlegg som kan være for mye mer, ja, enn det her, så må han ha muligheter for å låge og ellers løyper som held mål framover, og da må ikke bli stengt en hytte eller en veg eller noe slikt. Så. Det blir godt ivaretatt, jeg kjenner litt til dem med litt av planen og greier. Ja, men det er veldig viktig, ja, at de er inne på klar over det samtidig. Ja. Absolutt, det er jo ivaretatt. Skisportens interesse er der. Ja. Og det er store planer om å endre anlegget mer og bygge ut standplass og greier, vet du. Ja, for skiskyting er jo blitt mer og mer aktuelt der oppe. Ja, veldig aktuelt det. Det er jo veldig god interesse for det i Heddal i dag, og ellers i samfunnet, vet du. Og så er det klart at så nærme å ha løyper som er jo passer for ikke spesielt gode, altså vanlige folk, mosjoner... Eller kan delta der. Eller kan delta. Ja. Men vi bestandig blir avhengig av egen skjoproduksjon, vet du. Ja, i tillegg, det er ikke så bra med kjoler og vetere at det holder. Og da er sesongen blir lengre og lengre, vet du, startet tidligere og tidligere, så de er avhengig av å produsere. Ja, det er liksom så. Alfa og omega det nå. Ja, får så litt rettale, og den teknologien har gått fort framover, ja. Så det er veldig fine kanoner å få da. Ja. Som nå går så ned mot minus 1 grad og sånn, men det... Det gir ikke så mye snør av, men det går. Det blir litt hvitt. Men er det vatten nok?
Ja, du må jo... Du må kjenner din nærheten der, vet du. Helst bekker. Ja. Det er det kaldeste vannet, vet du. Ja. For du vet, i Janusfoss for eksempel, der har de kommunevann, og det er 5 grader, og det er ganske langt ifra 5 grader og ned til 1 grad, så det er for bekkevatten, og nesten halv grad. Det skal ikke mye til at det fryser, vet du. Nei, så det er en del slike ting å tenke på. Men jeg har lyst til at det som hukser, altså sykkelsporten, var egentlig tidligge i dette området, var ikke det da? Ja, det var skisporten, eller sykkelsporten ble utviklet tidlig på 1900 den. Jeg vet ikke, Notodden sykkelklubb arrangeret jo i 14 sykkeløp gjennom Heddal og Nord-Heddal skilag i 24 hadde sykkeløp med start fra Nordre Strupa bru. Med Strupa var det 2 bruer, vet du, Løken, ja. Så gikk over til Vestia. Nordre Strupa bru, der var starten og gikk til Lonar i Sørland. Og i 36 hadde de, i 30 årene ble jo stiftet sykkelgrupper, da. Det var vel i 33, så vidt jeg husker. Ola Haugen var jo primusmotor der, og vi hadde gode løpere som Ola Jonsen for eksempel. Han var jo arrangeret som nummer 2 i landet. Han deltok der, og det nasjonale rittet, det stod at det Norgesmesterskap i Bokja, men jeg tror ikke det stemmer, jeg tror det var nasjonalt renn. Men så var det Norgesmesterskap i 1940 da. Det høres kanskje rart ut at vi kunne arrangere det under krigen, men det var fakta det. For det ble jo bestemt minst 2-3 år tidligere at det skulle være enda mye der da. Da var det start ved Vidar. Den gikk opp til Lona da. Åge Myhrvold sette Norges rekord der. Og den tror jeg stod i 25 år. Jeg husker ikke tida. Men det var veldig interesse for sykkelsporten. Og han Ola Jonsen, han var jo veldig god. Han ble jo uttatt til nordisk mesterskap i Finland. Men det hadde han ikke råd til, for det måtte betale selv. Hvor var han fra? Notodden. Han var vel Heddal, men han bodde i Notodden oppe i Kleven. Og Sveinung, onkelen min, han deltok, han sykket, var nok så god til å sykle han. Han oppnådde kanskje å slå Jonsen en par vinter, men Jonsen ble jo regnet som suveren han da. Han fikk en sykkel av Kovard, Gjømannes. Kovard så vel emne, kanskje, jeg vet ikke. Ja. Og så en dag så fikk Ola Jonsen brev fra Gressvik, sportsforretning i Oslo. De ville gjerne ha sykkelen hans. Han stusset på det, for den skulle være betalt da. Så spurte faren min om han skulle til Oslo, for han drev med lastebil. Om hun kunne få kjøre med han innover, da. Og den sjansen meldde seg. Og Ola stilte opp med sykkelen sin, og faren min fordde den opp til den der sportsforretningen der, og sier at jeg har fått et brev, og det skulle levere sykkelen min her, sier. Ja, det stemmer, det sa han, og den nye sykkelen din står der, sa han. Fikk han en ny sykkel? Ja, vel. Ja, ja. Ja, det var bra. Men jeg husker Heddal rundt, jeg vet ikke hvor mange runder det var, og det var Ola Jonsen og Sveinung Bakka, ja. Runde etter runde, og vi så da både oppe ved Upsmesserud, som vi så, for da var det lang flate som vi kunne se dem, og så var vi opp til Grene og så dem der på Vestiavegen. Og vi så vel da at Ola Jonsen kom litt nærmere for hver runde. Ja, litt grann nærmere for hver runde. Ja. Men det var, jeg husker ikke mange runder, men det var fantastisk å se det, sa Karin. Og, ja. Og Sveinung hadde en silketrøye. Jeg vet ikke om du husker det. Ja, jeg husker det. En blå drakt. Ja, det var flott.
Mm. Var en flott kar også, vet du, også. Men det var tungt på gamle Vestia vegen, altså. Og så livsfarlig. Redde for å punktere. Det var det som var noe av det styggeste. Så var det med Bø å konkurrere, ja. Og det var veldig folksamt, og de bør hadde skulle se på Hedderlen, så var det bare kjent for å være gode på sykkel, vet du. Og så skriver Bøheringen det at, eller Bladet der borte, da, Avistund. Han ene Hedderlen, han rier en fransk modell. Og han andre, han rier en sykkel, han rier en brei sykkel. Han rier en type som heter Lucifer. Ja, så sier Børingen, takk meg, fanden til om Hedderen en vinter, han er mri på selve gamle Eriksen. Du sitter, ja. Men du, det, jeg husker med Valen startet dem, au. Ja, det var startet med Valen, men jeg husker ikke hvor renn det var, da. Det var mange renn der, som jeg husker med var bestandig der ved Budenden, ja, for der. Ja. Og der var man jo kikket på dem etter de startet. Sveinung Bakka og Jonsen og... Og det var mange sånne... Gunnar Tveit, må du ikke glemme da. Ja, han vet du, og så var det selveste han... Haugen. Ja, sykkel, Haugen. Ja, er det riktig at han var så ivrig at han syklet til Oslo for å se starten på femdagers rytte? Ja, han vet jo han deltok her, og syklet hjemme til Haugen. Ja, han syklet hjemme til Haugen. Ja, han gjorde det. Han var veldig interessert. Han var veldig ivrig, han. Og syklet til arbeid bestandig, jo. Jeg husker om Veten, han hadde en slik en tut, ja, som samlet sånn, så det ikke var så kelt. Ja, ja. Ja. Nei, han gjorde en god jobb, og han fikk en ærebevisning for forbundet, han. Med jobben sin. Ja. En annen ting, jeg husker, det er den første i alle fall, og jeg tror det er i alle fall den eneste jeg har sett, som har kommet med resersykkel forbi Godbuljon. Ja vel, så langt, sier du det? Og, ja, i Vinsjådalen. Og da, jeg vet ikke, han hadde startet, og det var med Møstrøm. Og det var vel som bar, sykkelen. Han måtte jo bære. Han hadde syklet da til Møstrøm. Ja. Og det var hardt oppover Marustigen og så bort. Og så bar den sykkelen da forbi Goljan til du kom til Bondal, og så syklet da via den. Så... Det å ha sykkel som sitt livsløp. Ja, vi har snakket om flere idrettsgreier, men håndballen har vi ikke kommet til enda. Ja. Det var håndballgruppa vi hadde. Gjermund Haugerud, han stiftet jo Øvre Telemark håndballkrets i 1946. Og er jo da håndballgruppa i Hedal. Jeg husker, det var bare herre og damelag da. Og de hadde besøk av Larvik håndballklubb. Det der da. Jeg husker den kampen på Vidar. Haldor Kjønheim og Habbe Kampendal skiftet som å stå i mål. Så det ble ikke noe særlig godt resultat. De tafte vel 2-3-2-3, det der da. Så vidt jeg husker. Ja, ja. Ja, men de stilte opp, og så og jeg hørte jeg at Lulle fortårde, med Kellan Lulle. Ja. Dette her med den der håndballkampen der mot Larvik, det var ille selvfølgelig, og dette var topptrenet folk, ja, ja. Og veldig gode. Mm. Så, men liksom som... veldige amatører, så er det klart det å bare å få Larvik-turen til Hedal, og kunne jo stille lag og tolje, og bare tolje å stå i mål for det sånn der skytteren der, for det var for Kån
Og jeg så da noe senere, det var nesten livsfarlig, vet du, hvis de ikke, hvis de råka målmann. Ja. Ja. Gjermund var en aktiv mann, både på mange måter, både i fotball og ellers i det slaget. Og han arrangerer håndballturnering, og deriblant et lag fra Sverige, Göteborg, som heter Heim. Han høres der norsk ut, men det heter Heim faktisk. Men ja, han Lulu ble æresmedlem i idrettslaget. Ja. Han jobbet veldig, han begynner som helt ungdom i idrettslaget. Gjorde det mye. Men når vi da inne på det, det kunne være artig da når vi nå har den der her. Hvordan er det som har finnet den, man ser jo da, hederen og blir æresmedlem i Heddal idrettslag? Det leder her av flere, som Lulu Gjermund Haugerud. Kan ikke det nevne dem som har finnet det den erkjennelsen, kan jeg huske? Håkken var først. Ja, men nå, Håkken var den første som fikk. Jeg vet i hvert fall om Stivi var fikk nå. Eilert? Eller Landsverkgrinen. Ja, det var på 47-blem på Løvheim, men det ble utnemt dem. Vi feiret meg på feil dato, for vi gikk ut ifra at stiftelsen var 21. Men vi fikk beskjed fra forbundet om det at det var feil, for det var jo 17 da. Så neste år det hendte det i slags 100 år da. Eivind Landsverk, Eilert Stivi, Harald Jantvedt, Åsmund Groven. Åsmund Haug? Så er hun lange nok. Og den gamle garden. Ja. Da så kommer vi nedover til Døkkehånd? Da kommer vi vært til 86 gane, ja. Gokke, husker jeg ikke å starte til. Nei. Det er for nyss. Ikke du helt? Gunnar Hagen. Gunnar Hagen. Ja. Ola Tveitan. Bordtennis har man ikke snakket om. Nei. Ola Tveitan. Halvor Skjem, Ola Fyrleiv. Ja. Ja. Kan jeg gå litt tilbake på håndballen? Hvordan var den satsingen, holdt jeg på å si? Eller hvordan gikk den tid var den ble opprettet? I 1945, Øvre Telemark, håndballkrets. Og vi bygde jo asfalt håndballbane som første i Øvre Telemark. Som lå på sagbrukstomta, som dere vet om. Og det var i 62. Det lykkes ikke helt da, men Kasten skrev en dikteren. Ola Kasten, han skrev en prolog til 40-årsfesten da. Og han skrev om da fotballen rullet ut. Det var et men i hvert fall så var han inn på det med håndballen da. Kvinna skal ut på målet med og uten hell, men mest det siste. En liten strofe for det som jeg husker. De var ikke helt heldige da, vet du. De tafte mye. Ja, ja. Og med få beskjedende ord, så beskrev han det. Kvinna skal ut på målet, hun også. Med og uten held, men mest det siste. Dotteren stod i mål, i håndballaget. Dotteren? Magnil. Kaste. Ja, Magnil stod i mål, ja. Men Anne var med i mange år, ja, og helt i gåendes, ja. Håndballaget, og at jentene, det hukser jeg.
Og, men etter hvert så, så når det ikke er noen som kan stå i spissen for noe, så, så dette liksom litt ifra innan. Men, men for si tid så var det der et lyft, og for dem som da ikke var så gode til sparke fotball, så, så kunne de i alle fall da være med i håndball. Ja. Hovedtingen har hele tiden, etter slik jeg har oppfattet det, for Heddal, nå kaller de det bredde idrett og så, men Heddal har støtt, hvor det slik at ja, ellers skal få være med på en måte. Ja. Ikke sant? Har ikke det vært i noe av selve valgspråket? Ellers skal vi. Ja. Idrett for alle. Det, det er ikke toppen, synes jeg, men bredda. Ingen skal stegas ute. Nei, det har da med det, det der med toleranse å gjøre, ja. Ikke sant? Som jeg har snakket om med, i forhold til Stavkirka og slik. Men idretten har da tikkert dette der opp, og egentlig spesielt her i, ja, i kommunen. I Heddal, og tike med au dem som da ikke var så veldig gode, men sørte fe at det bra. Derfor var det C-lag au i Heddal. Det var ikke A-lag, men det var B og C lenge. Og man forteller, jeg var med til, dette det høres helt utrolig ut, men jeg var med til Kongsberg. C-laget skulle sparke, og de hadde en slags, de hadde ikke trøyer, men det var noen slags skjorter som var miljømting av, ikke som den her, men på en måte, ja, lignet litt på den her, men styggere farge. Og det var liksom dem som ikke var gode nok til B-laget. Og så, stygglilla? Ja, ja. Og så var det liksom skjortur, og dem, men det var selve ruggen i Heddal. Den var på C-laget. Og på den tiden så var det ikke øl å få her, annet landsøl. Og det var beste fall til å reparere på søndagen. Det var ikke mye alkohol i det. Men da var det ølutsalg på Kongsberg. Og da husker jeg at under kampen så var det noen som hadde enten rest fyri, eller i alle fall så, når kampen var ferdig, så ble det boret inn en, to, tre kasser med øl, som det var hamstret da på ølutsalget. Og så var det Habben Bakka som kjørte bussen, og jeg var nysgjerrig guttunge og sikt å ha med på det. Og liksom selvaste Karen, de satt da i baksete. Og det er klart, de hadde sparket, så de var gående, og øl var godt. Og med mer øl. Og så var det slik at det som kom inn, det må uttatt. Så og det ble ropet, vet du, Habben måtte stadig stoppe, for noen måtte ut og pisse. Men etter hvert så ble Habben slik en inn at han nekta å stoppe. Ja. Og det var forferdelig, og de var frem, og de slo han i ryggen, og så, du må stoppe. Og så borte han, nå bare vekk, sa han, så kjører jeg guttafe, og slik noe. Og så, men så var det noen da som opptog, for de hadde slike langpils her, store. Så, de hadde da tomflasker, for de hadde drått djup. Og så da begynner en faktisk å pisse i denne i flaska. Og da vet du at han smittet veldig, så trenger han på. Men plutselig så utdager de at de hadde ikke nok å pisse i, så de måtte drikke mer og pisse i. Så for en guttunge da, så var dette en fantastisk opplevelse å se på det sånn der. Og dette er et skuespill. Ja, vet du, akkurat det der med ville at det skulle komme fram og vise oss da idretten. Men det du begynner med, Svein, det er idrett for alle, og alle skal med.
I ungen så fikk jeg tilsendt idrettslederens ABC. Hun fikk den, vet jeg ikke. Men jeg glemmer enda da jeg fikk det heftet da, med passelegg, stort hefte. Og så på andre, når du slo opp omslagssiden, og så på neste side så var det stemplet fra ministerpresidenten. Oi. Men det her var etter krigen. Og jeg da, og så fikk jeg Norge Saga, en stor bok, og så får det med samme sengen, med stempling der og da, vet du. Og jeg, min, jeg vet ikke om jeg skal, hva jeg skal si, men ubetenksomhet eller naivitet, klyfte, vet du, her da, for under krigen så hadde jeg 6 familiemedlemmer på Grini, så jeg tenkte på eventuelt, ja, jeg tenkte på det der, klyfte vekk, det vet du. Ja. Men i hvert fall den boka, og det heftet, den i idrettslærerens ABC, der lærte jeg veldig mye. Og akkurat det at du skulle ikke dømme noen når du jobbet, jeg har jo jobbet med guttungen, begynner med det da. At for eksempel, du er god, du må bli med. For han som er god i dag, han blir den dårligste neste gang. Han skulle dømme noen i den hele klassen der, altså. For da utviklet de seg så veldig fort, guttungen. Det var guttungere, og snakket om jentungen, var ikke med i idretten noe særlig, da det begynner jo håndballen litt da, men... Ja, det var en nyttig bok å få, altså. Ja. Og som du var inne på, så var det en tillitsmann i fra garasjen her, som var en nyttig lærebok, da. For å drive med organisasjonsarbeid, og det har hatt veldig glede og nytte av de to bøkene, vil jeg si. Interessant det du sier, at det med dameidretten, den startet med håndballen. Startet med håndballen, ja. For før det ski og langrenn, det var... Nei, helt utenkende. De gikk ikke på ski og ikke langrenn noen ting. De gikk på eneste, ski, eneste, men de kunne ikke konkurrere. De gikk på ski, men konkurrerer ikke. Men det der skinnfellene på Rygge, det var for jentungen. Eneste som var. Så var det ikke noe. Bordtennisen da, hvordan kommer den inn? Ja, bordtennisen, de startet da den da. For det var kanskje sånn jenteidrett? Det var jenteidrett, for eldre det. Var i 50 år av det, ikke det, ja. Jeg husker diskusjoner om det. Jeg var med og stiftet en bordtennisgruppa da. Jeg husker det enda, det møte på Grendehuset. Var det en diskusjon? Nei, det gikk veldig greit det, og Gunnar var veldig ivrig. Ja, han var god administrator. Og så var det det at han hadde to jentunger som var veldig gode. Ja. Og den som helt, jeg vet ikke om hun var best, men hun utviklet seg, og ble da helt i toppen i landet. Ja, hun hadde 5 kongepokaler, vet du. Ja. Kristin. Ja. Og da, det skal noe til. Ja. Så det var, bordtennisen var egentlig veldig stor, den ja, i Hedal. Ja, og det var noe som så mange kunne være med. Ja. Og det var jo voksne folk. Ja, for feller det. Nå er det bare å få feberlisten det der. Vi er på Rygge skole og spiller. Ja. Og så, som også ble voldsomt populært, jeg vet, Stavkirkemarsjen, ja. Som Hedal idrettslag var først ja. Med, ja. Og som gikk år etter år etter år. Stemmer det. Og det kom da folk fra lange avstander ja. Til Hedal på å gå den løypa. Ja. Det var vel borti 2000 som startet første året, husker jeg. Det er fantastisk. Ja. Og så var de oppom her, med bygdetone. Og her ble det da, ja, det ble dansa, og de fikk mat eller pause, de som ville, og så bortover før de gikk videre. Og så var det det at de logget av løype for folk med barnevøgn, ja, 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 ja. Og de ja. Som var kleiner til. Og, nei, det var et voldsomt godt tiltak, som er jo sett Hedal på kartet. Det var starten med Grendehuset, så den lengste løypa gikk ut til Notodden, vet du, opp til avrusningen oppe i Adamsgås og Tinne, hva heter det, Tinneskjønna og ned ved Uppåsen og ned ved Hølla da. Men det var den lang, jeg husker ikke hvor lang den var, ikke?
Men det var en dugg der oppe der, altså. Nei, det var veldig tiltatt, flott tiltatt. Det var Gunnar som stod bak det, vet du. Det var motionsritt. Nei, det var spasering, jeg går. Så var det medaljeutdeling og greier, da. Og husker han der nede at Sørlandet Ris, nei, ikke Risør. Han var da til Grønland, han... uff da. De kallet han for kongen, vet du. Han hadde så mye medaljer, vet du. De hadde på seg da det kom. Original. En original, ja, det var det. Ja. Nei, det var... Når kom det her i gang, da? Det var to år ute i 70 år, ja. Første det var etter at Grendehuset hadde kommet i øvn. Ja. Første møte var jo i peistuget i Grendehuset. Jeg husker det var nesten bildet i Borsja forresten. Nei, det var veldig flott tiltakt, vet du. Så Gunnar var veldig aktiv, han, vet du. Han var flink, han. Han var fotballspiller, vet du. Ja. Og så var han god skiløyper, vet du. God til å hoppe. Og så var han... Jeg husker på Norgesmesterskapet på ski da, langrennet, så var han sjef for underholdningen. PR-sjef han. PR-sjef. Ja. Og han skal jeg si det, han fikk til notaden den beste kunstner, vet du, Gro Anita Skjønn og noen av det, noen skikkelige, de som var i skuddet. Men jeg synes liksom Jøss Unamsk, tror du kan få dem, tror du liksom noen her til å se på dem da? Jo, han fikk dem inn, og det vet du, ble suksess det. Det var så mye folk på den der, på idrettshallen, at det var fullt. Han var veldig opptatt av det å skaffe PR, og så få folk som trekte folk, vet du. For eksempel til årsmøte i hovedstyret, hovedlaget i Hedal. Så hadde vi med Lillelien, for eksempel. Husker du han? Ja. Og Bjørnsen. Bjørnsen. Veldig populære folk. Gymnastikksal på scenen var tjokka full av folk, vet du. Nei, det var veldig... På krona hadde de, vet du, de Bjørnsen. Å, ja. Det var jo veldig... Nei, han var fæl. Han var flink. Ja, Hedda, når du setter meg på noe nå, når du snakker om krona, Hedda spiller bingo, vet du. Ja. Og det var veldig populært tidligere år, da. Ja, men Hedda var en av de første lagene som begynner med bingo. Ja, det var det. Stemmer det. Jeg husker jeg var på bingo en gang. Jeg har vært på bingo en gang på Vidar, da drev jeg så solgte sånn 21, eller hva det heter. Ja, stemmer det. Det ble en gang for den der røyk, jeg var ikke gammel gutten, men den der røykosen inne på Vidar da, den, jeg var syk i flere dager etterpå, for flere timer. Nei, det var baksida på glansbildet, det var den der røykingen og det greiene der. Men det var jo en veldig flott deltak, og det var mye penger som de greide å skaffe, altså. Og veldig mye. Ola Fyrløv og den der, det var veldig mye. Det var Ola Fyrløv og Gill som dreier frem det der at vi skulle til med bingo for deres spil, ikke sant? Ja, ja. Så det var liksom jamgått med poker til å begynne med i tankegangen. Men det er klart, det skaffet vold som bra med det her. Å, kjære vene, det var velstand faktisk i Hedar på den tiden. Jeg husker det er 20-årstallet, men det var vel i 30-årene, så kjøpte de inn drakter da, til fotballspilleren. Men det skulle liksom spilleren betale selv, da. Men så var det to som ikke betalte. Og det var oppe i styrmøtet, da. Og da fikk formann, det her er jo ifra protokollen, i oppgave å kontakte dem vedkommende om varslet at de måtte betale, ellers ville drakter blitt tatt ifra dem to karren. Fullt nevnt på begge to da, i protokollen. Men det var ille. Det var ikke noe, kjære mor, liksom. Ja, det var ille. Tøffe tak, vet du. Ja. Ja. Og så var det friidrettsstevne på Hedal, vi hadde friidrettsgruppe, den der ikke ble vi pratet om noe særlig da. Men det var litt aktiv den der da. Så skulle de ha en pokal, eller konkurranse med Tell, en sportsgruppe på Noten, siden av Snøgg da.
Och det skulle vara på vidare. Och det kom folk i byn och de bråkade och skrålade så väldigt att de menade att det kunde inte ha fler vänner för byungdomen uppförde sig som pöblare, vet du. Och så var det köpt in pölser, vet du. Och de puttade på den pölser så de stod ut och harsen på dem. Och så. Men den och så var det en som var väldigt god, Albert Jakobsen. Han var en väldigt god friidrettsman. Så Endefyr i Stemne skulle starte som en lågång til Tell. Det var nok ikke populært. Nei, det var ikke populært. Og Hedda ble veldig svekket på grunn av det. Vet du. Ja. Men turen var jo veldig populært den perioden. Når var det her? Var det på 30-tallet der også? Nei, det var ikke turen, det var... Det var friidrett. Bare, friidrett. Ja, friidrett, ja. Friidrett, ja. Det var nok, men det var liksom, ble aldri noe sånn veldig driv for den friidretten. Nei, det gjorde det jo ikke. Men det ble liksom snøpt. Men jeg husker det var noe spring, de sprang og noe greier på, rundt banen og greier da, vet du. Men ja. Ikke det helt store da, når jeg var snøgg så var det det, vet du. Så. Ja. Når de hedder var det en sånn bror, og nå står det seg på av meg en god friidrettsmann. Jeg husker det. Ja. Det var i 48, ja. Etter olympiaden. Ja. Da sprang Brodin 100 meter, ja. og da var det sånn her amerikanere, det var moro å se på den tiden, men du vet, banen var god til Vøre og Koksbane, men det måtte grove startgroper selv, ja. med en liten spade og så. Det jeg la merke til, jeg var ikke gammel da, 8 år før, og så var det da Øl Årter i Diskos. Var ikke det han hette? Ja, det var amerikaner. Amerikaner? Ja, jeg tror det var noe sånt. Ja, det var flott. Stend den der på nå, eller? Ja, da, det stend nok på. Men det var liksom, når du fikk se det sånn her idrettsstjernen der, og det må nå ha inspireret. Så snøgd, ja vel, det var da Brodin, og jeg vet ikke, og langt ned kom han på 100 meter? Nei, var det på 11-3, tror jeg. Ja, men det var bra, for ja, da. Når Harrison Dillard vant på 10-4, ja, da. Olympiaden da, så da i ett sekund, og det var bare liksom forhold i olympiaden enn da en her, og snøggren var... Friidrettsgruppa der var voldsom, og de vant da Bøkeskog-stafetten. Ja, Jon Vå, for eksempel, var med her i Hedal. Ja, så Norolf Henriksen, som sprek den dag i dag. Arne Hardal var veldig god til løpet, vet du. Han sprang, han. Ja. Jeg husker referatet i Telemark, han var bra. Han var et stemnende i grenda. Der kom det en ung gutt på, i joggesko, og så var det klesdrakta som ble, jeg husker ikke akkurat den gikk ut på. I hvert fall på joggesko, og han sprang på flotte turnsko og greier, vet du. Han vant det løpet der. Han var god, han drev det ikke. Stilte vel lag, stilte lag i Holmenkollstafetten, vet du. Hvert ja, år. Stemmer det. Ja da. Nå er vi på snøgg. Nei, Hedal. Det var snøgg, eller var det Hedal? Friidrettsgruppa i Hedal, ja. Ja, Hedal også. Hedal også? Ja, da. Det er friidrettsgruppa, den levde til Terje, var jo med der og var leder der ute med. Ola Rønjo, vet du, var god til springen. Ja, han var veldig god. Ja. Nei, så Hedal rundt, vet du, det løpet. Det var ikke bare sykkeløpet, det var springen. Ja, visst var det det. Det sprang, vet du. Og det var ut til kvinnfolk. Ja, de ble ikke utenatt kvinnforskene. Når var det her, da? Den kom i gang, den friidrettsgruppa? Det kom til å være oppåt tidlig på 60, tenker jeg. Ja, ut i 60-årene, ja. Men, ja. Så det har skjedd mye der, det har det. Men det var grendehuset. Det var det vi skulle prate om, altså gamle Vidar ungdomshus, som var gamle skolen på Rye skole.
Men du kan det der, Einar, om, om pris og også det gikk til at ungdomslaget fikk det Vidar. Det begynte med at Vidar ungdomslag ble stiftet i 95, ja. Og da hadde de mye hus. Han hadde møtet, de hadde eller samkommet, kaller de det. Det var på Stivimond, Flyland og Frømyr, ja. Frømyr, det lå litt lenger nordover i Hedalen, ved siden av Fyrle, tvers over Fyrle. Ja, Frømyr-salen. Og der hadde de møtet sine, ja. Det skiftes på de tre plassene der. Ungdomslaget da, det var leik og sang, dansen og, for ikke snakke om drikken. Brennvin og drikking, det var bannlyst da, vet du, det var liksom Noreks frilinte ungdomsrørsle, heter det. Det var en halvkristelig organisasjon. Derfor hadde de bare en del av, når de hadde møtet sine, så var det leiken og sangen som dominerer. Det var ikke snakk om andre ting. Og de bytte på å ha møtet der som jeg snakket om. Men til slutt så skrev de avtale med Frømyr. Da ble møtet og virksomheten lagt til der. Da betalte de 3 kroner i gangen for et styremøte. Og 8 kroner for samkommere. Det var leiken. Og så hadde de blitt enige om det at de skulle bygge seg et hus. Tomta har de ikke funnet, men de var enige om det at huset skulle ligge mellom Lillemoen og Brukås. Brukås, der var Goffa født og vokst opp, så jeg hadde en veldig spesiell tilknytt til det, ja. Og det Brukås, det lå i nærheten av Våle, forretningen, eller ikke forretningen i Hedalen. En eller annen plass der skulle huset. Det endte oppå huset ligge. Det den siste, så. Ja, rett, nå skal jeg ikke rote deg bort, men ja. Rett der plassen siste som ble hersøgen i Hedal. Ja, men så, for å skaffe midler da, vet du, så søkte de, det skulle bygges ny skole på Rygi. Den gamle skolen skulle rives, ungdomslaget ville kjøpe den stuen, den huset da. Men det var veldig motstand imot iblant politikere nå at ungdomslaget skulle bygge seg eget hus. For det ville bli store ansamlinger av folk, og mye uttrykk for befolkningen, vet du. Så de var veldig imot det. Og det var oppe i flere møter, de hadde samlet 1000 kroner, og de bød 1000 kroner, men politikere forlanget 1200 kroner for huset, ja. Og det var mye hatt og fram. Stavang, som var kirketjener og lærer, han var en av dem som var veldig imot det her. Det samme med Ambros Bakka, en lærer. Han var ikke familie med meg, men han var imot det der. Men så var det en som hette H.M. Kleppen i Frølislæra, en bonde. Han snakket ungdommens sak da. Og til slutt så fikk han herrestyret med seg på at de skulle få huset givende. Så måtte de skaffe seg inntekter da, så ville de ha basar på Rygi skole. Så søkte de myndighetene på Notodden. Det var ikke nærmere kunngjørelsen, det var vel lensmann da. Men myndighetene på Notodden, de helt inn i Hedal og Notodden da, helt inn på Notodden. Men de trodde ikke avgjøre en så viktig sak. For de så faren for det der at Olmugen skulle samles. Det kunne skje så mye. Folk kunne bli ødelagt, og gal og eiendom kunne bli ødelagt. For det var det sterkt imot det. Søknaden ble sendt til fylket. Og det våre og rakk med søknaden kom tilbake. Og der var det veldig betenkeligheter med å tillate det der, men de gikk med på det da. Under forutsetning av det måtte sikres av midler for å lønne 2-3 politikonstabler. Og så måtte det sikres av midler til å skade på eiendom og folk. Og det tredje, det måtte sikres av midler til å frakte folk til arresten. Men de fikk da tillatelse da. Og det her, denne basaren, den båret i 3 dager, så jeg husker, og skaffet gode inntekter da. Og politikåsa, en stor og røslig heddøl som var politi på Notodden,
han var chefen för det sådana här. Han skrev rapporter. Det var helt sammen för gick stille, rolig och i sömliga former. Inte att berätta. Så gick det. Och till slutet så fick de då överta det gamla skolbygget som blev sett upp på Vidar på tomta där. Det blev köpt tomt av Andres Kåsa. Han var grundägare där. Och huset blev byggt vid sida Riksväg 245 först genom Hennar. Som gick förbi det grändhuset stod idag på ände på uppsida där. Imellom grändhus och fotbollsplan. Ja, ja, där gick vägen. Så det var väldigt grund, så det gick i grund väldigt grejt det där. Det där. Men efter vart så blev ju den idén med ungdomslaget och det blev utvattnat. Så det blev andra intresse som kom in i bilderna. Och så blev det festar på Vidar och dansfestar och grejer. Och slåsskampar. Och slåsskampar och grejer. Och som ett exempel då, Hovedvägen gick igenom där. En vinter, det var fest på Vidar, så hade de en väldigt grej länsman när han var på så festet. Och så då hade Karin med sig en flaska, en tripärling på ena på lomma, på baklomma då, med några starka saker i. Och det var Kjelle som ville ha med sig den flaska innan de skulle dansa då, så i brötekanten ute så stack de bara flaska in där då. Så var det en fest då, så gick länsmannen på scenen och stoppade musiken. Det är inte det, han kom med i Karlstad, men nu kommer jag inte bil. Då blir det travlt. men det är klart att Vidar då var en våldsam möteplats, alltså skickeplats med dans. För då kunde du komma in på kvinnfolket, inte sant? Men det som var vanskeligheten för folk, så Einar är inne på det där med drickning. Du måtte ha noe motrygg opp med, ikke sant? Og vel, det var nok jo slik at en del da forsømde seg, for da var det liksom ikke at de ville danse med, andre hadde gjort det. Og så var det mye, kanskje små sjalusi og slikt, og noen møtte opp av Feoslås. Og så var det galleri. Det var også det galleri. Jeg har også bare så vidt, eller kanskje jeg hadde liksom innbildet meg at jeg har sett det, for jeg fortalte at det var det en som, når det var en slåsskamp der inne, så var det en som hoppet ned fra galleri og brøt av beinet. Ja, ja. Så og Vidar var beryktet, og så var det da det sånn her, Hedølen var på Sjodar og fikk juling der, for da var de andre, og så tok de det atte på Vidar og vice versa. Så det sto liksom for mange, så syntes de dette var ille. Det var syndens hus. Men ungdomslaget var veldig driftig da, med Hans Lykke som formann, vet du, gjennom mange år. Og så hadde de par, det var å si par, det skulle være sammenkomster med par da. Eller skulle ha med seg en jente. Men styret var jo klar over det at det var ikke alle som var i stand til å få med seg en kvinnfolk. Så de inviteret enslige kvinner da. Så det ble liksom balanse til slutt da. Och så var det packefest. Kvinnfolket blev utpekade som satt i styret då, liksom hade uppgave med att ha med sig en packe. Och där kunde det vara frukt och en kaka och för exempel godteri i den då. Och så blev den lödda utanför att skaffa intäkter då, typ. Och den som vant den kakan då, den måste då sitta på scenen eller den packa. Sitte på scenen i sammen med den jenta som hadde skaffet da, og nydret han her. Og det var ikke bestandig så koselig for en jenta å sitte der, kanskje den gubben var drita full og det. Ja. Så det hadde sine baksider da. Det kostet
en krona å komme inn da. Og det var liksom ikke så noe særlig god økonomi blant ungdommen da, vet du. Så hvis du var så uheldig at du, eller kanskje heldig å ha en jente da, så var det kanskje lurt å være litt tidlig ute før hun kom da, så slapp du å betale det for henne. Du greide seg med billetten for deg selv. Ja, ja. Men hvis vi gjenger over til det her som de var gode innenfor idretten, så var de gode til å arrangere. Men Heddal arrangerer disse store stemner. Fylkestemner til Telemark ungdomslag. Og nå husker ikke jeg, det var to ganger etter innan, om det var 48 eller 49. 48, og da hadde de til og med spillemannslag ifra Mora. Mora spillemannslag som spiller Gjerbulåten og, ja, og det sånne flotte der som gikk i ønskekonserten. Og, fantastisk. Og det ble regnet da som det sværeste gjennomførte stemne som hadde vært til da. Og dette vesle ungdomslaget førte fram to skuespill. Ja. Fele-Jan og Margit Jukse som var syngespill. Men var du lensmann på det her? Ja, nei, jeg var på Fele-Jan. Ja, på Fele-Jan. Ja. Og så far til Gokke var en voldsomt god skuespiller. Han var til og med Einar Tveito rundt på turné. Ja. Men Fele-Jan, det var egentlig skikkelig skuespill og gode skuespillere. Veldig populære. Ja, og flott. Og så da Margit Jukse, det gredde dem da. Og så liksom, jeg var liksom bare guttungen da, men talerstemmene på søndagen var oppe i Løkjehamna og må for kvenna. Ja. Og det var Gisle Straume, les, hukser jeg, det er det jeg hukser, og Håkken det var som snakket om, det var Ola Midtun eller noe sånt, men det var liksom en skikkelig taler. Og så var det ikke bare Mora spillmannslag, men det var dansering ifra Danmark og ifra Sverige. Ja, vel så svart. Det var fantastisk. Ja. Så liksom den generasjonen der som blomstret opp like til krigen, for da var det helt skulle ligge nede, og dem gredde å få til. Ja. Fikk det bygdetone her. Og egentlig var med og la til grunn at Heddal Stavkirke ble restaureret. Det er greit, det var Holta som skal få alt sammen, men det var den gruppa av den generasjonen som er litt fyr i døkken, da som greide å få det. Og da kom de også inn på det med badstugo, ikke sant? Ja, som du kan, Einar. Ja, vi har ikke pratet om badstugo, men det ble en nok så fort etter krigen, så ble det bestemt at idrettslaget og ungdomslaget skulle gå i sammen og bygge en badstue. For det var ikke bad rundt om i huset da, vet du. Det var bare bad om juleften, det vet du. Som regel på kjøkkengolvet da. På garden så var det jo selv folk som badet først, og så kom tjeneren i turorden og budeia sist, vet du. I samme vattnet. Men i hvert fall, det her ble jo en realitet da i 1947. Jeg husker det var mitt første tillitsverv. Jeg ble valgt med badstugenemnda og styret der. Jeg var litt stolt av det. Ja, det var sammen arbeid med ungdomslaget og idrettslaget. Så den badstua, den virka i mange år. Den lå ned mot Heddøla der, rett ned på Salem. Røkehov. Ja, Røkehov kanskje hele et år, ja. Så den funket veldig greit, den. Men så snakket vi om grendehuset, de har ja, ikke fått tid til. Ja, litt grann til med den badstugo. Fordi at det var da det skikkelige samarbeidet mellom ungdomslaget og idrettslaget. Ja. Og det var ikke dusj.
Men det var slik, hva heter det da? Store støvpar som det var på, ja. Trekopper som du skjuler med. Og så var det da der du ble så, satt og svettet inn i selve badstugo. Der var det rimelig varmt. Og så når det ble kastet vatten på gløen og steinen, så ble det dugelig varmt. Men det var en fantastisk møteplass for folk. Og folk kom ifra Notodden og var med der. Og så var det karen om ludagen, men kvinnfolkja på fredag. Og til å begynne med så var det lemmer for vindøya, men det hekk noe rispitt og slik, gyplinger på veggen for sjår, det er klart, det var ikke så ofte han så nakne kvinnfolk og slik, og det var noe sprekker her, så jeg husker det at det ble pratet om. Men det var liksom kanskje en gang det at det var interessant, så det ble bare mer og mer mindre slutt. Men det kostet en krone å få bade. Og da var det Anna Løkjamon, som på fredagen, når det var kvinnfolk, og Gustav. På lørdagen. Ja. Men det var egentlig en veldig, veldig godt tiltak for si tid. Ja, og det at det ble jo et miljø av det. Nei, det var interesse og veldig bra, det baste jo absolutt. Og jeg kan ikke huske at vi var så opptatt av å kikke inn i vinduet av det. Men det er mulig at det var sånn. Ja, jeg var for liten. Men, jeg har hørt at det var den semslekta som var ivrig. Ja, det var nok. Nei, men vi hadde noen tjenestegutter her med, så jeg vet nå det at det var så, det var til å begynne med da. Men det var bra, og så ble det jo da gjort slik at en familie fikk den stuga. Der, og det ble veldig bra. Men vi var så vidt innom grendhuset. Nei, altså, nå er det bostadhus. Bastua. Så når det der var over, liksom når Ella hadde finnet seg bad selve og så ble den nytta, og er nå da et skikkelig godt bostadhus. Det var vel et sosialt tilfelle. Ja, så det var bra, og det ble bare full enighet om, husker jeg, både i ungdomslaget og idrettslaget. Ja, det var ikke noe diskusjon. Nei. Så det var svært, og da lever den badstuga vi har. Ja. Men det var grendehuset. Det var grendehuset, Som da videre begynner å bli dårlig. Og det trengs noe mer. Nå kan du prate fra de siden, da var det idrettslaget, og så jeg ble kastet inn litt fra ungdomslagets side, men det var et lyft. Det begynte for eksempel i idrettslaget, som er svært eilig vegne. Han sier det stedet i boken, som du vil få. At han så det som de viktigste oppgave å skaffe bygda et samfunnshus. Han sa det var ikke en samlingsbygd, da. Fellesbygg. Ja, for ordet samfunnshus hadde vært ikke kommet. Det hadde ikke kommet. Men det våre og rakk, og det ble, han drøttet Amerika, så da døde den tanken hen. Men det ble jo tatt opp at etter en god bete til krigen, da. Og i min formast i idrettslaget i 60. Men var det her på tallet allerede før krigen, eller? Ja, men det var lite diskusjon om det, da, men litt var det. Da. Men så i 60-årene så tok vi opp samarbeid med ungdomslaget, da. Men det var i grunn veldig tungrodd i grunn da, i starten. Da. Men en ting vi fikk, i hvert fall Gabriel Åse med som han var ordfører i bygda og lærer, som formann i byggekomiteen, og Trygve Vassbotten, han var sekretær. Og den gangen var planen å bygge på Saltomta, på siden av meg der.
Og det samarbeidet virket i god bete, og det hadde, vi hadde veldig god tro på at det skulle gå bra da, med to så sterke folk i posisjoner da. Men så plutselig en dag i telen så gikk Trygve Vassbotn ut da med store planer ut på Sems jord der, med flyplassen. Han ville bygge fotballbane og samfunnshus der. Og det kom helt overplådes på både idrettslaget og ungdomslaget, og ikke minst Gabriel også, vet du. Og Gabriel trekte seg han da. Og så skrev han i telen av etter at Trygve Vassbotn vendte sitt blikk imot havet, så trekte han seg. Imot havet, imot det der svarte, vet du. Men det ble jobbet videre med huset da. Og Gill og Ola og Fyrle ble valgt med som til å jobbe med dette idrettslaget. Jeg var med på noen møter med idrettskretsen, Konrad Eriksen som var formann i kretsen den gangen. De var veldig positive, men de hadde ikke midler til å bidra med dem, men de var jo støttespillere da. Så ut i 70-årene så gikk det ut anbudsinnbydelser, de tegnet andeler og greier. Ja. Privatpersoner kunne tegne andeler for 100 kroner per andel. Og lag og organisasjoner, men det var idrettslaget og ungdomslaget som var hovedaksjon der enda. Men flere Senterparti-bondelaget og bortover så var med der, blindelaget og mange. Så det var meningen at det huset skulle stå ferdig i 75 til NM på ski, da. Men det gredde de ikke. Men i 77 så var det åpning da, da var huset klart. Og det var så tiltrengt hus da. For gamle Vidar hadde gjort tjeneste gamle temmerer da. Det er i grunn i korte trekk. Og så ble det jo, mange skogeigere ga jo midler og tømmer og greier da. Så det var en veldig dugnadsinnsats rundt det med huset da. Jeg husker jeg ble ut peka til å være med i byggekomiteen fra ungdomslaget. Men der var det sterke røster som ikke trodde at de skulle få til noe hus. For det gredde ikke Hedølen å stå sammen om. Man ville ikke det, og man ville og nå referere da det som du fortalte nå med det forrige prosjektet og så bortover. Og da blir det sagt at de hukser det, ja, fra den garden hvor de bygde der som de planla hele sommeren og langt ut på veten hva de skulle til å hugge og kjøre, men da de skulle til så var føre borte, og de trodde liksom at det kom til å bli så med dette huset jo. Og vel men og vi var med det første for å se på, det var Strømsgodset, klubbhuset til Strømsgodset. Ja. Jeg vet ikke om du var med da, nei. Men jeg var med dit. Og det, nei, det var for kleint hvis den skulle der, og det var vi skulle ha for hele bygda. Da er det ikke bare et klubbhus som skal til, da skal det bli noe skikkelig. Og så var det klart at Gill var formann, Gill Ingolsrud, altså Gjermund Ingolsrud, og Ola Fyrleiv, og de var på sitt beste da, og voldsomt gode. Jeg hadde noen kontakter innenfor landbrukere, bondelaget også, og så det at andre, det var Gunnar Hagen som fikk med, og liksom så helt sammen skaffet seg, og folk kjøpte andeler, ja. Privat, og vedtekter som ble låget, det var først og fremst Ola Fyrle, som held mål den dag i dag. Ja. Det var helt fantastisk, og det kom opp. Og gredde dette der med at den fikk til det der samspillet mellom idretten med garderober og det andre. Det som var feilen som vi gjorde, altså, vi var ikke sterke nok i trua til at dette skulle gå. Vi skulle bygge det en halv gang til så stort, slik at vi hadde hatt en liten sal
te ved siden til salonger og slik, så hadde det blivit liksom mer praktisk. Men i det hele så gikk det bra, og så har det vært litt knubbing nå og da fremover, men i det hele så sten huset der nå, og kommunen har fattet sitt vedtak, at nå skal da det nye Heddal barneskole ligge på Vidar Vold og på innsida av Europavegen og mot da banen, og det, og så er det å få plassere det, og både idrettslaget og ungdomslaget har, så vidt jeg har finnet referera, fattet vedtak om at det er greit få den beste plasseringen, men at idrettslaget og grendehuset fær at hvis grendehuset skal rives, så skal de få at det tilsvarende, minst tilsvarende i det nye bygget. Så og det er helt riktig. Og det ble jo vittig i da i dette innenfor kommunen. Så nå er liksom på nytt at så har Heddølen greid å samlet seg, og kommunen er med. Og det er egentlig en styrke hvis vi ser at det ender i Heddal, at ja, det er mye uenighet, og det blir vi bruket sterke ord og så bortover, men så når det gjenger en tid, folk har tenkt seg om og så bortover, så blir de enige. Og da er faktisk, da skal det godt gjøres å stoppe Heddølen. Heddølen, da er det en flokk, ja.